Så bra. Tusen takk. Er det ikke det vi ønsker? At Gud skal få øse ut sin ånd over oss, berøre oss, møte oss, og få lov å tale til oss. Det har vi forventninger om at han skal gjøre nå også. Veldig godt å være sammen. Skal vi be en bønn sammen om det jeg skal dele? Far, takk at du er her ved din Hellige Ånd. Takk at vi får lov å kjenne det og merke det. Jeg ber at vi skal få høre deg tale til oss i dag også. Ikke først og fremst ved det jeg sier, men ved at du får tale inn i hjertene våre. Gjennom ditt ord og ved din ånd, Herre. Og så ber jeg at du skal få berøre oss alle sammen, både vi som er her, og de som sitter i stua, eller hvor de kan være og se på. Herre, takk at du er alle steder nærværende, med din ånd og med din kraft. Og vi takker deg for det, Herre. I Jesu navn. Amen. Amen. Fantastisk å kunne møtes og være sammen. Og jeg har egentlig mye på hjertet i dag, så det blir spennende. Nå har vi jo ingen begrensninger i bakkant. Hvor lenge er det vi leier her i dag, Morten? Er det til, ja. Men så hold dere fast, holdt jeg på å si, og vær klare for å dele en god porsjon Guds ord sammen i dag, håper jeg. Men før jeg gjør det, så har jeg lyst til å bare vise dere et lite bilde fra Bulgaria. Og for dere som ikke ser så langt, så står det øverst der Tentrostart i Dabovo, som er en liten landsby i nærheten av der hvor vi har misjonssenter i Bulgaria. Det er nemlig sånn at vi, som kanskje noen husker, støtter et ungt par som er ungdomsledere i denne menigheten. De mistet jobben før jul på grunn av koronasituasjonen i Bulgaria. Og så, hva skulle de gjøre for noe? Skulle de reise utenlands eller hva? Nei, så fant vi ut at la oss være med og støtte dem en periode nå. Og så utfordret vi samtidig ISOS, som han heter, eller Jesus betyr det, så det er et bra navn det for en ungdomsleder, til å, fordi denne menigheten har spurt om tidligere om ikke vi kunne hjelpe med et bibelstudieopplegg for ungdommer. Og etter å ha tenkt litt, så kom den ideen i høst at kanskje vi kunne prøve å oversette og tilrettelegge Tentro til bulgarsk. Så Jean, som sitter her nede, hjelper meg litt med å oversette til engelsk. Og så jobber vi litt med det, og så oversetter ISOS til bulgarsk. Og nå har de hatt to onsdager, de er i gang. Og det har vært kjempesuksess allerede. Her var da første gangen. Og hvis dere ser godt, så sitter de altså på noen trebenker i midten. Og så har de liksom laget seg bordet, da ser dere på sidene. Og de er klare altså til å notere og skrive og være med, liksom. Så hør, folkens. Her er folk ivrige. Og andre gangen så var de blitt enda flere, for liksom, det spredde seg et positivt rykte om at dette var et bra opplegg, og de er så takknemlige og glade for å kunne være en del av det. Så vit at den gaven du er med og gir, og det at vi er med og ber for dem og støtter dem, det betyr faktisk mye, også i denne koronasituasjonen. Og nå holder vi jo også på da, sammen med ungdomslederne, å planlegge misjonstur til Bulgaria for ungdommene i juni. Vi skulle jo egentlig ha dratt i fjor, men som dere skjønner, så var ikke det så enkelt å få til. Men nå håper vi og tror at det skal gå bra, og at vi kan få reise nedover igjen en stor gjeng og være til velsignelse, og også bli velsignet. For det er jo det, når man er med og gir ut noe, så får man minst like mye tilbake. Det har vi sikkert merket. Så vær med og be for det, og forhåpentligvis er det en oppmuntring å høre at
Ja, det kommer fram. Det betyr noe. Vi holder også på faktisk å samle inn til en ny hjelpesending, som også da skal gå ned i det tidsrommet som vi planlegger å være der nede, sånn at vi kan være med og velsigne på både den ene og den andre måten. Så det som en sånn kort oppdatering i forhold til misjonsarbeidet vårt i Bulgaria. Ikke det bra da? Jo, flott det. Jeg må ha litt sånn... Det er fint. Det jeg har lyst til å dele med dere om i dag, har jeg kalt en bønn om vekst. Og vi skal lese sammen en av Paulus bønner i Efeserbrevet, som handler om vekst. Og som de fleste av dere vet, som er her i hvert fall, så har vi jo som tema i Pinsekirken dette året Jesus hele livet. Og da tenker vi jo gjerne på det med hvordan vi kan få lov å bli kjent med Jesus og følge han gjennom livet fra vi er små til vi blir store eller gamle, er vi litt ettersom. Og det er en del av det. Men jeg har lyst til i dag også å løfte fram også dette perspektivet at i vandringen vår med Jesus så er det også meningen at vi skal kunne vokse og utvikle oss som kristne hele livet. Du skjønner, det stopper ikke med det at vi tar imot Jesus og blir frelst. Det er liksom bare begynnelsen på denne vandringen som Gud har for oss. Og jeg håper at vi nå de neste minuttene sammen skal kunne få lov å dele litt om noen sånne, skal vi kalle det, topppunkter i det kristne livet som Gud ønsker å føre oss opp til sammen. Så jeg håper du gir meg litt ekstra tid, ekstra oppmerksomhet. Kanskje har du lyst til å ta fram noe å notere med også. Så skal vi gå sammen inn i Guds ord og lese sammen fra Efeserbrevet, kapittel 3 og vers 14-21. Jeg gir dere hele sammenhengen før vi går litt inn i detaljene. Er det greit? Ja, det er bra. La oss lese sammen. Efeserne 3, 14-21. Og der står det i Jesu navn. Derfor bøyer jeg mine knær for Faderen, han som har gitt navn til alt som heter far og barn i himmel og på jord. Jeg ber om at han som er så rik på herlighet, må styrke dere i det indre mennesket med sin kraft og med sin ånd. Så Kristus ved troen kan bo i deres hjerter, og dere kan stå rotfestet og grunnfestet i kjærlighet. Da kan dere, sammen med alle de hellige, bli i stand til å fatte bredden og lengden, høyden og dybden, ja, kjenne hele Kristi kjærlighet, som er mer enn noen kan fatte, og bli fylt av hele Guds fylde. Han som virker i oss med sin kraft, og kan gjøre uendelig mye mer enn alt det vi ber om og forstår, ham være ære i menigheten og i Kristus Jesus, gjennom alle slekter og i alle evigheter. Amen. Amen. Hvis du skal på en måte finne et litt innholdsrikt avsnitt i Bibelen, så tror jeg du er liksom tett på å finne, hvis du tar dette, å finne kanskje et avsnitt som inneholder bare så utrolig mye at det svimler litt for oss hvis vi virkelig prøver å lese. Og Paulus sine bønner i Efeserbrevet, de er verdt et sånt studium. De er verdt å virkelig studere nøye. Da jeg forberedte meg, så brukte jeg i hvert fall 4 bibeloversettelser for å se litt sånn, hvilken skulle jeg bruke for å få formidlet virkelig det som står her. Og jeg landet på denne fordi at jeg synes det var et poeng å få fram dette med at alle disse tingene som Paulus ber om her, de henger sammen. Og på grunnteksten så er det ofte sånn at her er det en lang setning hvor det ene bygger på det andre.
Litt som denne bestigningen eller denne fjellklatringen som jeg brukte som illustrasjon her. Du må begynne med det grunnleggende først, før du kan ta neste skritt, og så vokser du til neste, og til neste, og til neste. Det er en sammenheng her. Og så er det altså verdt så å liksom stupe ned i og prøve å se på noen av detaljene. Hva er det Gud ønsker å si til deg og meg, spesielt i forhold til dette? En forkynner som inspirerer meg i forhold til dette, han holdt ikke mindre enn, var det, tror jeg, 22 prekener i sin menighet om dette avsnittet som vi akkurat leste. Martin Lloyd-Jones, han kaller dette også for en av de mest fantastiske fjelltoppene i hele Bibelen. Og jeg tenker at det er ikke vanskelig å være enig med han. Men hvis vi i hvert fall kan begynne litt, ta begynnelsen av denne turen, og se litt på det sammen i dag, så tror jeg at Gud vil vise oss noe mer av det fantastiske landskapet som han ønsker å føre oss inn i. Det jeg gjerne vil at du skal få tak i er altså, det er mer. Det er mer for deg og meg å vokse inn i. Det at Jesus har frelst oss, at vi har blitt tilgitt alle våre synder, at vi er på vei til himmelen, at vi kan kjenne Guds nærhet, alt det der er jo fantastisk i seg selv, er det ikke det? Men det er altså bare begynnelsen av vandringen sammen med Jesus. Han har enda noe mer for oss. Og vi leste litt om det her. Han ønsker at vi skal kjenne kraften i hans ånd. Han vil at vi skal ha inderlig fellesskap med han hver dag, slik at vi kan være rotfestet og grunnfestet i livet vårt sammen med Jesus. Han ønsker at vi skal fatte bredden og lengden, høyden og dybden i hans kjærlighet, som overgår all kunnskap, sier Paulus. Og som ikke det var nok, å bli fylt til hele Guds fylde. Da tror jeg vi begynner å snakke om et toppunkt. Da er vi på fjelltoppen, hva? Ja, halleluja. Er vi villige til å anstrenge oss litt? Vi må kanskje øve litt, trene litt, gi noe for oss å komme inn i det som Gud har for oss som et neste skritt i vår vekst. Du vet, de som skal drive med fjellklatring og bestige Mount Everest og sånn, de trener. Det er ikke bare liksom å hive seg på en sånn liten søndagstur. Nei, vi forbereder oss. Vi vokser. Det er ett skritt først, og så kan vi ta det neste etterpå. Og samtidig så er det selvfølgelig noen ting som halter litt med bildet her også. Fordi Gud ønsker ikke at vi liksom bare skal ha sånn, en sånn rask topptur, og så må vi liksom gå ned igjen, fordi vi klarte ikke å være der oppe. Liksom. Han ønsker jo å lede oss inn i nye områder hele tiden, hvor vi kan være sammen med han. Halleluja. Skal vi begynne med base camp? Det er kommet et stykke der også. Her på denne illustrasjonen var de på 6400 meter allerede. Liksom. Så på en måte, du har kommet inn i det nye livet da, sammen med Jesus. Men det første som Paulus ber om her, det er at vi må få, ja det står, må han som er så rik på herlighet, gi deres indre menneske kraft og styrke ved sin ånd. Og bare for å ha sagt det med en gang, for det var noen på det første gudstjenesten som synes jeg kom litt sånn fort til toppen på slutten, men veldig bevisst så kan jeg bare stoppe litt i dag ved de to første, og så bare liksom skissere litt ruta videre. Og så kan det hende at kan komme tilbake til og snakke mer om det også ved en annen anledning. Men jeg har kjent i hjertet mitt for denne søndagen i dag også at det er noen jeg skulle få tale kanskje ekstra til om akkurat det her, at Gud ønsker å komme og styrke deg med sin kraft i det indre mennesket. I hjertet ditt, i det som du har på innsiden, så ønsker Gud å komme med sin kraft. Og det skjer ved hans ånd, leser vi her.
Du skjønner, det helt nødvendig hvis vi skal ta fatt på en sånn rute, at den hellige ånd får komme til å styrke oss. Lufta blir litt tynnere når man kommer opp i høyden. Det gjelder å være forberedt. Vi kan oppleve at kreftene kanskje lettere svikter. Det er lett å se oss rundt i verden i dag og tenke at det er mange ting som er vanskelig. Vi opplever at samfunnet blir mer og mer sekularisert. Vi kan oppleve å bli motløse, at djevelen angriper oss. Det er ikke bare med denne pandemien, har vi skjønt etter hvert. En ting er liksom sykdommen, men det handler om fellesskap, det handler om relasjoner, det ensomhet. Altså, det er mange ting som vi kan oppleve på veien. Og derfor så er det også da så fantastisk at Paulus ber denne bønnen for efeserne, og han ber dermed også denne bønnen for oss, tenker jeg, om at Gud må styrke oss i det indre mennesket med sin kraft og med sin ånd. Det er bra det, at Herren vil komme og gjøre akkurat det. Han vil at vi skal vokse. Den kjente predikanten Charles Spurgeon, han skal ha sagt en gang at det er et stadium i nåden som er like høyt over det ordinære kristenlivet som det ordinære kristenlivet er over et liv til en som er i verden. Altså med andre ord, som jeg beskrev i stad, den fantastiske forvandlingen fra å være en ikke-kristen til å bli en kristen, det er stort. Men så er det også noe mer etter det, som vi kan strekke oss etter og få tak i ved den hellige ånd. Halleluja. Paulus snakker om det i det neste kapitlet, om å bli den modne mann som har nådd sin fulle vekst og har fått hele Kristi fylde. Der har vi det igjen. Men så synes jeg det er fantastisk her også å stoppe litt for hva er det Paulus ikke ber om for efeserne? Er du klar over at Paulus han sitter i fengsel mens han skriver denne bønnen? Mens han skriver dette til efeserne? Omstendighetene hans var ikke sånn veldig enkle de heller, for å si det sånn. Men likevel så ber ikke Paulus noe egentlig for omstendighetene. Han ber ikke for materielle behov som de måtte ha. Og han er også mye mer konkret enn å liksom bare komme med en generell bønn om velsignelse. Hva er det Paulus fokuserer på? Hva er det som er viktig når man har det vanskelig, når omstendighetene på en måte raser rundt deg? Jo, det er å bli styrket med kraft i ditt indre menneske. Det er ditt åndelige behov som kommer først. Gud, han arbeider innenfra og ut med oss, og ikke utenfra og inn. Noen ganger så opplever vi at Gud bare kommer og forandrer omstendighetene sånn. Han kan gjøre mirakler. Andre ganger så opplever vi at vi må gå igjennom de vanskelighetene. Enten det er trengsel, eller sykdom, eller plager av et eller annet slag. Noen ganger så må vi gå igjennom der. Men Herren har sagt at han vil komme og styrke oss. Og det får meg til å på en måte understreke et viktig poeng. Guds metode for å hjelpe oss å vinne seier i alt vi møter, det er å gjøre oss sterke på innsiden. Har du lagt merke til kristne i land hvor de blir forfulgt? Hva er det de sier? Be ikke om at forfølgelsen skal slutte, sier de. Men be om at vi får kraft til å være vitner om Jesus. Det er liksom det sentrale fokuset for dem. Be om at vi får kraft på innsiden til å stå i dette fantastiske som Gud har kalt oss til. Og så får omstendighetene være som de være vil. Men Gud har sagt at han vil være nær hos oss. Halleluja. Du skjønner, Gud er ikke begrenset av våre omstendigheter. Som vi snakket litt om i pausen her. Gud kunne bruke Paulus faktisk enda mer mens han satt der og skrev i fengselet. Det er liksom bare Guds storhet, egentlig. Bli med til 2. Korinterbrev, kapittel 4.
hvor Paulus også sier noe om dette, at vi trenger å ha et Guds rike perspektiv på det vi gjør. Han sier her fra vers 16 i kapittel 4, «Derfor mister vi ikke motet, for selv om vårt ytre menneske går til grunne, blir vårt indre menneske fornyet dag for dag.» Vi vokser altså videre. Vi utvikler oss, selv etter å ha vært sammen med Jesus hele livet. De trengslene vi nå må bære er lette. Og det skrev altså han som ble både steinet og fengslet og jeg vet ikke hva. Og de skaper for oss en evig rikdom av herlighet som veier uendelig mye mer. Og så kommer poenget, synes jeg, så godt. Vi har ikke det synlige for øye, men det usynlige. For det synlige tar slutt. Det usynlige er evig. Vi skal ikke fornekte problemene som møter oss. Vi skal ikke late som om de ikke er der. Men det vi skal få oppleve, det er at Gud gir oss kraft på innsiden, sånn at vi kan stå. Og jeg tror også at vi kan få lov å reise oss med det som Gud har gitt oss. Og som Bibelen sier, stå djevelen imot, fast i troen, så skal han fly ifra dere. Bibelen snakker om å stride troens gode strid. Vi står i en kamp, men Herren han kommer til oss og styrker oss med sin kraft i det indre mennesket. Og så kan vi se da med troens øye, det som vi kanskje ikke ser med våre naturlige øyne, hva Gud gjør midt iblant oss. Kast all deres bekymring på han, sier Peter, for han har omsorg for dere. Eller, kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile, sier Jesus. Og hør hva han sier, eller sa til disiplene like før han dro opp til himmelen i Johannes 16, 33. Dette har jeg sagt dere for at dere skal ha fred i meg. I verden har dere trengsler. Ja, ok, jeg skjønner det. Men vær frimodige, for jeg har seiret over verden. Halleluja. Halleluja. Og så er det et lite gullkorn du må få med deg til slutt på denne basecampen. Det er da man liksom må inn og studere litt på oversettelser og sånt. For i den oversettelsen som vi leser, så står det at Paulus han ber til at han som er så rik på herlighet. Ja, det høres jo flott ut, gjør det ikke det? Men det er kanskje litt sånn, det handler ikke her om at Gud er rik. Det vet vi at Gud er. Men det handler faktisk om at herligheten hans er rik. Paulus ber om at han må gjøre det etter sin herlighetsrikdom. Eller om du vil, basert på rikdommen i hans herlighet, så ber han om at vi skal få kraft. Fikk du tak i det? Guds herlighet er så rik og er så stor, og han har sånne ressurser. Så det er det som er utgangspunktet for at vi kan bli styrket. Ikke vår svakhet, ikke våre omstendigheter, ikke vår situasjon. Men Guds rikdom, Guds herlighet, Guds storhet, som møter oss og treffer oss med kraft og styrke ved hans ånd. Ja. Det er et bra sted bare å være det, er det ikke det? Halleluja! Ja. Men vil du bli med til en camp til? Ja. Den neste campen så leser vi at en bønn om at Kristus må bo ved troen i våre hjerter. Og her vet jeg ikke om du begynner å tenke litt med en gang, ja, men bor ikke Jesus i hjertet vårt da? Jeg er jo en troende, jeg er jo en frelst. Jo da, helt riktig. Jesus bor i våre hjerter, han har flyttet inn i våre liv. Den hellige ånd har født oss på ny. Hvis vi tror på Jesus,
Så det allerede en forening med han. Vi kroppen, og Jesus hodet. Så det har skjedd en hel masse med oss allerede. Men hva det da Paulus mener her? At Kristus kan bo ved troen i deres hjerter. For han skriver jo til Efesemenigheten. Han skriver til folk som kristne. Han ber ikke her om at de må bli frelst, at de må bli kristne. Hvis du leser de to foregående kapitlene, så leser du en masse om hva Gud har gjort for disse allerede. Ikke sant? De har fått barnekår, de har fått ta imot Guds nåde, de har blitt beseglet med den hellige ånd, de har blitt reist opp fra døden og satt i himmelen med Kristus. Det har skjedd en hel masse med disse, og det har det gjort med deg og meg også. Så hva det da Paulus snakker om her? Det må være noe mer, ikke sant? Det må være et trinn til i forhold til det med at Jesus bor i hjertet. Og når man støter på sånne teologiske problemer, da det ofte lurt å snakke med kona. Og det har jeg gjort også. Hun en dyktig, praktisk teolog, så hun kunne hjelpe meg til å se det at det forskjell på bo og bo. Du med på den? Ja. Ja, nå vi så heldige å ha en leieboer forresten. Men hun bor jo litt for seg selv. Sant? Vi ser ikke henne så ofte. Det ikke sånn at vi på en måte spiser sammen hver dag og liksom omgås hele tiden. Hun bor liksom litt for seg selv. Og på samme måte så tenker jeg det kan også være med Jesus i våre liv. Bor han i et lite rom på loftet liksom? Nå gjør ikke hun det altså, men han en sånn som vi treffer av og til? Eller Jesus en del av familien? Og sammen med oss i hverdagen? På en måte bor han sammen med oss i hele huset? Han en del av våre liv? For Jesus ønsker nemlig å være det. Han ønsker å være tett sammen med oss. Og jeg prøvde å tenke på tre sånne enkle punkter om hva det kan bety at Jesus bor i våre hjerter. Ved troen. Og det første jeg har lyst til å trekke fram, det fellesskap. Jesus lengter etter fellesskap med oss. Intimt og nært fellesskap. I Åpenbaringen kapittel 3 og vers 20 så står det noen veldig kjente vers om at Jesus står for døren og utenfor døra og banker. Og noen ganger så har vi snakket om disse versene også som at det handler liksom bare om det å ta imot Jesus og bli en kristen. Må gjerne bruke det for å illustrere det også. Men versene skrevet først og fremst til en menighet. Av menigheten i Laodikea, som Johannes skriver til. Og Jesus står altså her og banker, og så sier han, om noen hører min røst og åpner døra, så vil jeg gå inn til ham og holde måltid. Jeg med han, og han med meg, sier Jesus. Og hvis dere tenker et øyeblikk tilbake liksom, til denne tiden, og kanskje også i en del andre kulturer, så forstår vi det at det med måltidsfellesskapet, det var noe veldig betydningsfullt. Det var et uttrykk for virkelig nærhet og fellesskap og vennskap, det at man spiste sammen. Og det var derfor fariseerne var så irriterte og opprørte over Jesus, at men han spiser jo sammen med syndere og tollere. Det går jo ikke an å være venner med dem, liksom. Det går jo ikke an å ha fellesskap med dem. Men jo, Jesus ønsker fellesskap, inderlig fellesskap, med alle mennesker. Det tragiske for disse i Laodikea, det var at de tenkte at, ja, men vi har jo alt vi trenger. Jeg rik og mangler ingenting, sa de. Og så må Johannes skrive til dem og si at, ja, men hallo, dere går jo glipp av det viktigste. Jesus har blitt stående utenfor og banke på, og han ønsker å komme inn og ha fellesskap. Ole Hallesby, han sier det så fint i boka si om bønn, at bønn å lukke Jesus inn. Jeg tenker vi kan inkludere Jesus i alt som skjer i våre liv.
Vi kan dele sorger og gleder. Vi kan la han få være en del av det som vi gjør i hverdagen. Halleluja. Fordi han er der og ønsker å ha fellesskap med oss. La oss lukke opp for Jesus i våre liv. Kjennskap, det med at Jesus kan bo sammen med oss, det handler også om at vi kan få lov å kjenne han personlig. Jeg måtte liksom tygge litt på det selv også. Hvor godt kjenner jeg egentlig Jesus? Jeg har hørt om han hele livet. Jeg får lov å be, jeg kan snakke med han. Men kan jeg kanskje bli enda bedre kjent med han? Og hvis vi leser sammen i Johannes 14, så snakker Jesus med disiplene også om dette her. Jeg bare tar, dere ser, jeg har streket under to ting her, hvor Jesus sier at jeg vil komme og åpenbare meg for han, sier Jesus. Og så sier han to vers lenger ned at den som elsker meg vil holde fast på mitt ord, og min far og jeg, vi skal komme og bo hos han. Og så snakker han om dette i sammenheng med den hellige ånd. Så altså far og sønn og den hellige ånd ønsker å bo hjemme hos deg, i livet ditt, i huset ditt, og ønsker å ha et personlig vennskap og kjennskap hvor Jesus får åpenbare seg for oss. Har vi noe mer å hente her? Er det noe mer vi kan lengte etter å oppleve og invitere Jesus til å vise oss i våre liv? Jeg tror det. Jeg tror vi kan strekke oss enda litt lenger i denne vandringen sammen med Jesus hele livet. Halleluja. Jesus elsker deg, og han ønsker å åpenbare seg for deg. Det er ganske stort, det. Jesus ønsker å åpenbare seg for deg og for meg. Og det tredje, dette med denne enheten som vi er kalt til å ha. La oss bare ta med, vi kunne lese mange vers på alle disse punktene, men jeg prøver bare å gi dere et riss. Johannes 15,5, hvor det står at «Jeg er vintreet, dere er greinene. Den som blir i meg og jeg i ham, han bærer mye frukt, men for uten meg kan dere intet gjøre.» Men la oss ikke fokusere så mye på det at vi ikke kan gjøre noen ting. Poenget er jo å bli i han, sånn at vi kan bære mye frukt. Vi er kalt til å være i denne organiske enheten sammen med Jesus, på samme måte som Jesus var avhengig av sin far, og levde i hans ledelse og vandret sammen med han mens han var her på jorda, så kan vi også få lov å dele en sånn enhet, et sånt fellesskap med den hellige ånd, med Faderen, med Sønnen, og kjenne at vi er like tett på som greiner på et vintre. Den samme kraften som er i treet skal være i grenene, selvfølgelig. Den samme Jesus som sto opp fra de døde, han bor i oss. At Kristus må bo ved troen i våre hjerter. Troen er det andre viktige ordet her. Det er å bo og tro, altså. Og det er troen som virkelig gjør alt dette her for oss. Vi kan ikke se Jesus i våre hjerter. Jeg ser han ikke i stua vår, holdt jeg på å si, igjennom uka. Men jeg kan ved troen oppleve at jo, han er der. Han taler til meg, han møter meg, han er der med sin nærhet. Han omfavner meg med sin kjærlighet når jeg synes at ting er vanskelig. Han styrker meg i mitt indre med sin kraft ved den hellige ånd. Halleluja! Og det er det han ønsker å gjøre enda mer av, at jeg skal få lov å vokse i det, og kjenne det, og merke det, og leve i det, sånn at han kan få lov å bli herliggjort midt i vår hverdag, midt i våre liv. Det er bra det.
Halleluja. Det skjer ved tro. Han lengter etter dette inderlige fellesskapet med oss. Kanskje må vi slutte å tenke på Jesus som en sånn liten mann inne i hjertet et sted. Altså, vi lager oss jo kanskje sånne rare bilder fra vi er små. Og for all del, bruk et bilde som hjelper deg. Men Jesus er stor. Han er veldig. Han er fantastisk. Han ønsker å være din og min venn. Han sier, jeg vil komme og åpenbare meg for deg. Er vi åpne for det? Lengter vi etter det? Det er en del av denne reisen, denne stigningen sammen med Jesus. Skal jeg få bare noen få minutter til å skissere litt resten av ruta? Og så, som sagt, så får vi komme tilbake igjen til det senere. Kristus får bo ved troen i våre hjerter. Men vi leste videre i bønnen her at vi må stå, altså hvis Kristus får bo ved troen i våre hjerter, da kan vi stå rotfestet, camp 2, rotfestet og grunnfestet i kjærlighet. Du får grunne litt på hva det innebærer, men la meg gi deg i hvert fall to bilder som Paulus bruker her. Det første er jo bildet av et tre. Et tre er rotfestet, er det ikke det? Det strekker røttene dypt, det står der. Og Bibelen snakker om at vi skal få være som rettferdige eiketrær. Ser du de litt sånn store, majestetiske trærne som Herren selv har plantet til sin ære, står det. Halleluja. Da gjør det ikke noe om det blåser litt rundt, vet du. Da står du der bare, rotfestet i kjærlighet. Og Jeremia, han snakker om det i Jeremia 17. Velsignet er den mann som stoler på Herren og setter sin lit til ham. Han er like et tre som er plantet ved vann og strekker røttene mot bekken. Det frykter ikke når heten kommer, men står der med løvet grønt. Det sturer ikke i tørketider og holder ikke opp med å bære frukt. Jeg vil gjerne være et sånt tre. Ikke du også? Og så var det å være grunnfestet da, i kjærlighet. Der bruker Paulus bildet av en bygning. Ingen kan legge noen annen grunnvoll enn den som er lagt allerede, og det er Kristus, sier Paulus. Og så er vi levende steiner som blir bygd oppå Kristus. Og så står det igjen i Efeserbrevet, det står så mye bra i Efeserbrevet, slutten av kapittel 2, her står det, dere er bygd opp på apostlenes og profetenes grunnvoll, men Kristus Jesus selv som hjørnesteinen, han holder hele bygningen sammen, så den vokser til et hellig tempel i Herren, og i ham blir dere også bygd opp til en bolig for Gud i ånden. Vi sammen, dere, er steiner i Guds fantastiske byggverk. Et tempel, en bygning, en bolig, hvor Guds ånd kan få være og oppleves. Ønsker vi ikke at menigheten vår skal være sånn? At når vi kommer på gudstjenesten, så kjenner vi Guds ånd som bare beveger seg, fordi vi får lov å være steiner i Guds bolig. Ja, halleluja. Camp 3. Jeg sa det skulle gå fort nå på slutten. Vi begynner å komme ganske høyt her. Paulus ber, vers 18 og 19. Må dere sammen med alle de hellige bli i stand til å fatte bredden og lengden, høyden og dybden, ja, kjenne Kristi kjærlighet som overgår all kunnskap. Paulus, jeg tror han gir oss dette bildet med høyde og bredde og lengde og dybde for å hjelpe oss til å i hele tatt liksom konkretisere litt hva er egentlig Guds kjærlighet? Hvordan kan vi tenke om Guds rike? Har du prøvd også å tenke på hvor bred Guds kjærlighet er noen gang?
Jeg hadde ikke tenkt på det før jeg forberedte meg til i dag, men jeg synes det var en spennende tanke. Tror du at Guds kjærlighet rekker til deg og naboen, kanskje? Eller skal vi ta med hele Sandvika og liksom virkelig ta litt i? Les i Johannes åpenbaring. Da så jeg en stor skare som ingen kunne telle. Fra alle folk og tungemål og fra alle nasjoner som var kjøpt til Gud. Så bred er Guds kjærlighet. Hvor lang er den da? Kan vi regne med at den varer ut livet vårt i hvert fall? Eller sånn til vi nærmer oss alderdommen? Hva sier Bibelen? Jo, at han hadde utvalgt oss før verdens grunnvoll ble lagt. Med evig kjærlighet har jeg elsket deg. Derfor la jeg min miskunn mot deg vare. Guds kjærlighet kommer aldri til å ta slutt. Hvor dyp er Guds kjærlighet da? Ja, hvordan skal vi klare å beskrive det? Men jeg stoppet i hvert fall ved Filipperne 2, om at han var i Guds skikkelse og i Guds herlighet. Men han holdt ikke på det. Han ga avkall på sitt eget. Han fornedret seg selv og ble et menneske for å dø for deg og meg. Kan du se for deg det? Han som skapte hele verden, han blir et menneske for deg og meg. Det er en viss dybde i det, er det ikke det? Og hvor høy er Guds kjærlighet da? Ja, hva skal man si? Hvordan skal vi prøve å forklare det? Jeg tenkte først på dette med at det er så høy som himmelen er over jorden. Ikke sant? Så stor er din nåde imot meg. Ja, det er noe der. Men kanskje det også handler litt om denne fantastiske Guds plan for oss. At han ikke bare har frelst oss, men at han holder på å lede oss på vandringen sammen med seg, og sier at han har tenkt at vi skal bli lik hans sønns bilde. At den hellige ånd holder på med å forvandle oss fra herlighet og til herlighet. Det er noe der, er det ikke det? Og så til slutt, bare peke på toppunktet igjen. Bli fylt av, eller kanskje enda bedre til, bli fylt til hele Guds fylde. Det er ikke noe mer enn det. Ja, fint. Paulus sier det også til kolosserne, i ham er hele guddomsfylden legemlig til stede, og i Kristus, som er hodet for alle makter og myndigheter, har også dere fått del i denne fylde. Og så siterte jeg fra neste kapittel i Efeserne 4, innledningsvis også. Gud har ordnet det sånn at vi skal få vokse gjennom ulike gaver som han har satt i menigheten. Og så sier han, inntil vi alle når fram til enheten i troen på Guds sønn og i kjennskapet til ham, og blir det modne menneske som er fullvoksent og har hele Kristi fylde. Fins det noe større enn dette? Er det noen som tenker at ja, jeg har nådd toppen allerede? Jeg håper ikke det. Da vil jeg antyde at du kanskje ikke har helt sett noen av dimensjonene her. Men lengter vi etter det? Ønsker vi å strekke oss etter det? Ønsker vi å være på denne vandringen sammen med Jesus, hvor vi vokser hele livet sammen med han? Jeg ønsker i hvert fall det. Og så har jeg lyst til å bare... Dere kan komme, lovsangere.
bare avslutte igjen med det som jeg sa litt tidligere også. Om du er her i dag og kjenner på at jeg trenger kraft og styrke, så ber han for oss, så er han nær hos oss og ønsker å møte oss med akkurat det. Og han styrker dere i det indre mennesket ved sin kraft, med sin kraft og ved sin ånd. Han som er så rik på herlighet. Sånn at Kristus kan bo ved troen i våre hjerter. Ikke være en gjest, ikke være en fremmed, men vår personlige venn som vi får lov å dele hverdagen sammen med. Vi skal synge sammen, så håper jeg at du bare vil åpne hjertet ditt for Jesus. Og om du opplever at han har kommet litt på avstand, enten du er her eller du som ser på hjemmefra, som vi synger i en annen sang, han er bare en bønn unna. Håndtaket er på innsiden. Det er vi som må lukke opp. Og så vil han komme inn og ha fellesskap med deg og meg. Gud velsigne dere. Amen.